på båten. Vi bare venter. Hvor skal vi, da? Tyskland. Ja. Oslo-Kiel-båten? Og så på båten så kaptein Kiel. Ja. Men du, Petter, gleder du deg, eller? Ja. Ja, det tror jeg. Pappa og storebroren min har vært på denne båten før. Ja. Ja, kom da. Den skal opp til lokalen sin. Se der da. Nei, se der, sånn ja. Ja, du kan se etterpå. Ta det inn, altså, det piper. Vi skal dele. Ta. Nå kan du gå inn. Hva skal dele? Vær så god. Det noen ved siden av oss. Petter, ser deg snart. Det må være oppover, Saga. Jeg ser deg snart, Petter. Ja. Takk at pappa. Er den feil vei? Og så ut. Få nok. Og ta i. Takk. Ja, da sett deg ved vinduet, så ser du. Ja. Så er det båten. Ser du ikke den? Ja. Ja, men det vi som flytter på oss? Jeg ser ikke vannet. Der borte ser du vannet. Oi, jeg kan se vannet. Åpne portene til Fantasia Magica trenger man tre magiske nøkler. Mot og mest til søken, men etters omferd. Hallo, pesant og kapitant og heise seg. Hei, mamma! Pakke seg, så smart! Er jeg tøy tilgjengelig? Pakke seg, så smart! Du savner og drømmer i. Pakke seg, så smart! Første gjeste kan alle bli. Pakke seg, så smart! Er du nødt? Hva driver du med, Saga? Når letingsspor. Yes.
fikk du? Enda en is? Ja, kjempe. Tenk deg da, Saga har blitt is igjen. Ja. Da må vi kanskje finne på noe annet til Petter da. Ja! Nei, vi må finne på noe til Petter også. Ja, til show. Show? Ja, show da. Hva skal vi gjøre i tiderne? Lete etter bestemor, og så når vi skulle spørre om hvor de bor. Fordi jeg hadde vi glemt, og da sa de at det ikke var lov til å si det. Ja. Vi vet jo egentlig ikke helt hvor de bor, men vi tror vi husker lugarnummeret, så vi går og sjekker. Ja, vi går og banker på her skal vi ha. Sover det? Ja, ja, det gøy på båten. Ja, da spør mamma om det gøy. Ja, men det gøy. Ja, for meg. Tror du det sjøer litt for mamma i sted? Ja. Ja, sånn er det. Hør nå, hør nå. Mamma er båtsyk. Ja. Eller sjøsyk. Det er sånn som skjer. Det er jo flere. Nei, jeg var sjøsyk. Nå er vi i Tyskland, ja. Skal vi i Tyskland? Likker du ikke salat, Petter? Nei. Og smiler, Tina. Smiler du da? Det er ikke noe for deg, Evelin, nei. Det er for deg. Jeg ser fire! Ja, ja. Petter? Hva var det der da? Kom igjen da, Petter! Du ser bare gærlig ut. Der borte er båten. Ja. Der borte. Ja, der borte, ja. Der skal vi gå. Oi, det der var en rar politibil. Se på den der. Den tapper nesten her. Ja. Du så dem to i sted, du. Ja, gå. Se på den båten der. Liten ferie. Vi skal kjøre den båten, ja. Ja. Den store der. Så vi har smulte mye med vitaminbjørn. Det er noe på taket der. Ja, det var der vi sto i stedet, vet du. Kan vi stå der? Ja, men sa du. Mamma, kan vi stå der? Ja, hvor skal du da? Thank you.
Jeg går... Hva sier du? Smil da. S, bra, takk. Kan du danse, Petter? Kan du danse? Ja, da må du ta den ut. Og du har... Du går med dansesaga. Hva synes jeg du er flink, Petter? Ja, bra. Og du, Saga. Ja, bra. Dere får sikkert ballong i dag også. Oi, et sverd jo, Petter. Vent inn. Oi. Safety first. Yes, of course. Hello. Och så hjälp. Det är bra. Thank you. Thank you. Hä? Ja, bra. Jag skulle du ha en här. Okej. Could you make one for him too? Okay, yeah. Yeah, he wants one. Sword or slide? Yeah. Yes, sword. Okay, just a second, yeah. Yeah. Yeah, thanks. Oh. Thank you. Vent. Nå har du sett at han begynte å telle deg. Det sånn cirka en time til vi i Oslo. Da skal vi av båten, for nå har vi allerede vært i Tyskland. Vi har blitt med hos deg gjestene, og man er gutt i Karlsvei, så vi skal avbryte. Hvor er vi kommet nå, da? Hvor er vi?